over i sideleie, og da kan det være smart å bruke en forflytningsduk først. Fordi hvis pasienten nå kan bøye opp benet, så kommer du med armen din, legger du den der, og så ser du den veien. Så skal jeg hjelpe deg med å komme om på siden, så prøver du å vri deg over mot meg. Flott. Og så var det overkroppen. Fint. Så litt til. Bra. Så tar vi beina opp, sånn at vi kommer til sittende posisjon, og så legger jeg den bare på kanten. Og så tar jeg, og så fjerner forflytningsduken. Og så bytter jeg den ut med den. For nå legger jeg den der. Og hvis personen selv kan, så sier jeg til deg, nå kan du trykke på den gule. Så skal jeg ta bena dine. Og den passer jo så fint til, at når den kommer her, så sitter du i der du er, og trenger du ikke den, så tar jeg bort den også. Og så sitter du stille og rolig. Fint, for da kan jeg hente heisen, og da kan jeg hente alt det andre. Jeg kan hente skoene dine, og gjøre alt det jeg skal. Og du sitter og hviler. Bra. Bra.